på tide med sprang fra Nordlandshest NM. Her skal vi da ri Firestyle, som en oppvarmingsklasse meldte jeg meg på den egentlig. Jeg hater å ri sprang, jeg sliter med at jeg får ganske mye adrenalin i kroppen, blir kvalm, skjelver, bla bla bla, alt dette. Den dagen her gikk det kanskje det beste det noensinne har gjort når vi hoppet. Det får dere å se nå. I hvert fall, det er jo Firestyle, så poengene leser jeg bare opp. Vi fikk 9 på presentasjon og første inntrykk, 7 på rytterens sits og kropp, 7,5 på rytterens sits skjenkel, 7,5 på rytterens sits hånd, 7,5 på rytterens sits med blikk, 7,5 på rideveier, 7,5 på tempo, rytme og balanse, 7 på rytterens innvirkning av mellomhinderne, 7 på rytterens innvirkning mellom hinderne på effektivitet og timing, 7,5 på samspill, og det ga en totalskår på 75 simpoeng. Og så får vi 0 feil, klarte faktisk å ri feilfri, vår første feilfri sprangrunde noensinne. Ikke da vi hopper jevnlig. Jeg har ikke hoppet egentlig på et år. Uansett, vi vant denne klassen. Ekstremt overraskende og dritkult. Hvertfall når det her er vår svakste gren. Så yes! Veldig, veldig gøy. Troll var super kalopp. Han ble skikkelig fremover, faktisk. Han syntes det var gøy, og når han syntes det var gøy, så gliser jo bare jeg, og syntes det er gøy jeg også.